Tommestokken. Tommestokken er en svensk oppfinnelse fra 1883 og har siden den tid vært et foretrukket måleinstrument verden over. I denne utfordringen skal deltakeren folde ut og stable 6 2-meters tommestokker på tuten av en glassflaske, slik at en stjerneformasjon dannes. Lykkes ikke deltakeren i å gjennomføre oppgaven på 60 sekunder, kan det føre til eliminering.